Stavanger, the most beautiful city in the Ja, fremdeles litt grått i Stavanger, men det skal faktisk ikke regne i dag. Det skal ikke være så verst. I morgen kommer det regn. Men gleder var alle gleder. Det ser ut som det blir oppholdsvær på 17. mai. Det var det vel ikke så mange som hadde ventet. Så det blir fint i ettermiddag, og så kommer det dårlig i morgen. Og så fint vær på 17. mai. Vi får håpe at det stemmer. Ha en riktig god dag i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn at de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død, død, lovvæsen, død.